Du har alt fra pizzarestaurant, hvor man da vet man kan få en god pizza til en billig penge, til å gå i Explorers Steakhouse, hvor du kan få en deilig biff. Og vi har buffet, og så champagne-sabling, ølsmaking, cocktailkurs, vinsmaking. Så man har flere muligheter på skipet enn det man folk egentlig flest aner. Det som er så fantastisk med DFDS er du kommer her, eter godt, drikker godt, sen går du til baren, eller vinbaren. Vi har troubadourer, vi har disco, vi har konserter i Sky Club. Ja, det blir noen overraskning for deg, tror jeg.